President, la meg først si at jeg besvarte interpellasjonen, men interpellasjonen er på mange punkt utdatert. Vi har avklart at Fiskeridirektoratet skal være i Måløy. Det er slått fast at jordskifteretten at det ikke skal bli noen endringer på det punktet. Det er avklart at 35 kompetansearbeidsplasser innenfor skatt skal forbli i Sogn og Fjordane, men i sterkere miljøer som vi også mener kan gi gode ringvirkninger. Og høyskolen i Sogndal, den kommer fortsatt til å bli i Sogndal. Og jeg trakk nettopp frem det sterke miljøet man har i Sogndal, hvor man ser hvordan privat næringsliv, gründere, unge mennesker, kompetanse ved høyskolen spiller godt sammen, og hvor man får til en fantastisk utflytting, fantastisk utvikling. La meg også si, president, at jeg er litt overrasket hvordan, eller det burde jeg kanskje ikke være, men la meg likevel konstatere at representanten Solhjell konsekvent snakker ned privat verdiskaping. Private arbeidsplasser, private bedrifter, snakker representanten Solhjell ned. Det skal man kanskje ikke overraskes over, fordi at her er det forskjellige innfallsvinkler mellom venstresiden og sentrum-høyre. Vår oppfatning er at den beste distriktspolitikken, det er investeringer i infrastruktur, i samferdsel. Og er det ett krav jeg får når jeg kommer til Sogn og Fjordane, så er det jo nettopp investere i samferdsel. Og det gjør vi. Vi har nå også fått på plass en ordning med fergeavløsning som skapte jubel i Sogn og Fjordane. Så er det selvsagt viktig at vi har kompetansearbeidsplasser, statlige kompetansearbeidsplasser. Og president, ja, det sikrer vi i Sogn og Fjordane. Og Sogn og Fjordane er et fylke som har kommet godt ut nettopp gjennom det. Tilbake til fylkenes inntektssystem. Det er viktig at vi har et rettferdig inntektssystem for fylkeskommunene. Når inntektssystemet bygget på kostnadsnøkler som var 15-20 år gamle, ja, så er det åpenbart at da er det utdatert. Men den forrige regjeringen, de klarte ikke å konkludere, selv om man satt med regjeringsmakten i 8 år. Vi har konkludert, og det betyr at Sogn og Fjordane fortsatt vil ha om lag 20 000 kroner per innbygger i frie inntekter, mens gjennomsnittet ligger på 12 til 15 000 kroner. President, det betyr at Sogn og Fjordane fortsatt ligger høyest, og det betyr at vi også gir gode rammebetingelser for den politikken som skal føres i Sogn og Fjordane. Og la meg bare helt avslutningsvis si at jeg er litt overrasket over også at representanten Solhjell etterlyser en strategi fra regjeringen for Sogn og Fjordane. En slik strategi har Sogn og Fjordane allerede utviklet. Fylkeskommunen jobber bra med det. Og det er viktig at samfunnet vårt utvikles og skapes nedenfra, og da må vi satse på de sterke kreftene som er i fylket, som er i regionen.